Hallo alle sammen, Mattepaksen her, velkommen tilbake til en ny episode av Pokémon Shield. I forrige episode fikk vi endelig alle 8 gymbadger, og nå det på tide å snart utfordre Champion Cup. Men først, la oss gå ut i byen! Hei, Mattepaksen! Du går Rayhan en good trashing, og det betyr at du har fullført gymutfordringen. Gratulerer fra bunnen av mitt hjerte! Jeg skulle virkelig ønske at vi kunne feire, men jeg tror vi har noen ting vi må snakke om. Det lyset som dekket Hammerlock, det var akkurat som den mørkeste dagen, hvor det ble sagt at de gigantiske Pokémon gikk på en rampage og nesten ødela hele Galar-regionen. Det virker virkelig at det er sånn, min kjære. Som du vet, vi Dynamaxer våre Pokémon i dag ved å bruke energien fra ønskestjernene som har falt til oss. Men vi vet enda ikke hvordan vi skal kontrollere energien bak Dynamaxing, eller hvordan de to heltene klarte å gjøre det. Faktisk så er vi ikke helt sikre på hvem eller hva de to heltene faktisk var. Det legendariske sverdet og skjoldet. Sonja, min kjære, min labdrakt er nå din. Er du sikker på det? Er du sikker på det, bestemor? Jeg har enda ikke fullført arbeidet du har gitt meg. Tenk på dette som noe som skal hjelpe deg å fullføre arbeidet ditt. De to heltene som beskyttet Galar-regionen fra den mørkeste dagen. Og legenden om sverd og skjoldet du akkurat nevnte, det er opp til deg å finne ut sannheten bak alt. Jeg vet det, bestemor. Jeg skal gjøre hva jeg kan. Du og Hopp kan være de som skal ta ned Leon, og jeg vil ikke gå glipp av det. Ikke bekymre deg, du kan regne med at jeg skal ta vare på alt. Eller ta meg alt. Du bare fokuserer om å komme deg til Winden. Kom igjen, dra til stasjonen, ellers så kommer du til å miste toget ditt. Ok, så vi skal ta et tog. Spennende, spennende. Hvordan går det med laget mitt? Er det helt opp? Det er det, men nå tror jeg det endelig er på tide å få en ting som jeg har drømt om lenge. Så la meg gå inn i boksen, og så ser dere om litt. Ok, så det er endelig på tide å utvikle Nia, så hun blir til Rantar. Så la oss se hvor mange candy må vi gjøre. La oss prøve å gjøre 10. Jeg tror ikke det er nok. Nesten. Hun lærer Hyper Beam. Jeg vet ikke om jeg gidder å lære det. Nei, det burde jeg ikke lære. Vi driter Hyper Beam. Og sier vi... Skal vi se... La oss prøve å gi 2 M-candies til. Det holdt ikke. Hva med 3 til? Og der ble level... Der ble Nia level 55. Hva skjer nå? Og her fikk vi da endelig Tyranitar etter så lang tid. Etter å ha vært med på reisen helt fra starten, så å si, så har vi endelig fått en Tyranitar. Og det føles så godt. Og endelig har jeg fått Tyranitar på laget mitt. Nå føler jeg at alt er vel igjen. Men jeg skal bare gi alle litt sånn XP candy også, sånn at de blir sånn jevnere level. Så gi meg 2 sekunder. Ok, sånn, da føler jeg at laget mitt er ganske greit, så da... Setter vi reisen vår mot... Vi skal til stasjonen. La oss sette nesen vår mot stasjonen. Som er her borte. Jeg tror dette er den stasjonen vi skal på. Alle har kommet for å ønske meg lykke til i semifinalen. Så hyggelig. Det synes jeg var veldig hyggelig av de. Faktisk veldig lenge siden jeg har vært på en stasjon, for jeg pleier alltid å skippe stasjonene. Vent, Mattepaksen, jeg kommer også! Jeg klarte å slå Rayhan i null tid. Når jeg fikk tankene mine klarna, og stoppet å tvile på hver ting jeg gjorde, så klarte jeg det. Og du stoppet aldri å snakke gjennom hele kampen. Det er ganske forskjellig fra championen i det der. Men styrken din er genuin, som bevist av Dragon Badgen som du vant fra meg. Du kom mot meg med all den styrken... Vent da. Du kom mot meg med styrken til en tordnende storm, og til og med jeg ble blåst vekk. Hør dere to. Kjemp dere gjennom Champion Cup-turneringen for å møte Leon. En av dere må få det til. Jeg regner med at jeg fortsatt er favoritten som skal vinne, men jeg er imot min ekte rival Mattepaksen. Så jeg skal bruke alt jeg har, alt jeg lærte i kampen med deg, Rayhan, for å slå ham. Så kom inn i Mattepaksen, toget venter.
Og da var vi egentlig her, fremme I Winden. Og jeg skulle ikke sette meg ned, men jeg regner med at det en ting man kan gjøre også. Jeg regner med at man blir sliten av å sitte en hel runde på toget. Så dette rute 10. Det akkurat som en vegg som laget av snø. Åh, regner med en masse istyper her som bare venter på at jeg skal møte dem. Kom inn, Valpoksen! Regner med at vi må klare å trene oss opp I de nye høydene her før Champion Cupen starter. Jeg tror på meg selv og Pokémonet på laget mitt, og jeg vet at vi skal bli kjempesterke. Så jeg stikker, ser deg Winden. Interessant, det sikkert masse kule nye Pokémon her, men først... 2 X-attacks som jeg ikke kommer til å bruke. Fint, fint, fint. Oi, gud! Det var litt skummelt egentlig at det kom en Glalie rett mot meg. Det var ganske skummelt å se I Overworlden, for å si det sånn. Men jeg tror ikke jeg har den, så jeg kan fange den. Det føles som Digger bare kan sende ut en Tyranitar. Endelig, Sandstream. Det en ganske bra ability, faktisk. Ganske bra ability. Jeg hadde den ikke, så da kaster vi en Quickball. Ok, det funket ikke, da driter vi deg. Å nei, ikke bør Ice Fang, det super effektivt. Nei, det var det ikke. Jeg trodde det var det. Ok, hva for noe annet spennende det grass her? En Max Revive. Og så, gud, hva det som hemmelig her? Rhyhorn, faktisk. Det hadde jeg ikke trodd. Eller Rhydon, ikke Rhyhorn, det Rhydon. Kan jo så like godt, kan jo like så godt bare fange den egentlig. Hvis ikke jeg har en, har jeg en Rhydon? Hun ble usikker. Nei, det har jeg ikke. Og der fanget vi Rhydon. Rhydon kunne jeg hatt med på laget mitt, men siden jeg ikke har noen måte å få tak I Rhyferior på akkurat nå, så gidder jeg ikke det. Så vi sender den bare til boksen. Men jeg synes Rhydon en ganske kul Pokémon. En trener. Ok, jeg regner med at dette debutkampen til Nia, som Tyranitar. Men jeg føler for å gi en potion først, siden han mistet litt liv. Der, jeg ga den en freshwater. Og da det bare å gå I kamp mot en doktor, I guess. Har du noen skadede Pokémon? Jeg en doktor. Vel, jeg tror kanskje dine Pokémon kommer til å bli skadet snart. Hvis det opp til Tyranitar. Gardevoir, ok. Det kan funke greit, det. Jeg så sykt glad at jeg Tyranitar på laget mitt. Jeg synes det faktisk min favoritt-Pokémon av alle Pokémon som finnes. Det tror jeg Tyranitar min favoritt-Pokémon, faktisk. Ok, la oss bruke... What? Er Crunch bare effektivt? Ok, la oss bruke Stone Edge I stedet for. Hvis jeg treffer, så burde det gjøre ganske stor skade. Deilig. One hit KO. Tyranitar egentlig veldig sterk Pokémon. Giftlife ble levelt 53. Og der besøkte vi Dr. Graham. Var dette? Mine Pokémon ble skadd, eller skadd, skadet, skadd, usikker. Skadet, skadd, jeg tror man kan bruke begge. Hvorfor går jeg når jeg kan sykle? Dumt spørsmål. Nei, du også trener, eller? Vil du også møte Tyranitar sin vrede? Hiker Douglas. Steelix. Bra type matcher. Jeg må si at det var litt sånn kule Pokémon her på ruten. Det liksom både Gardevoir og liksom Steelix. Begge ganske kule Pokémon. En Earthquake burde egentlig være veldig bra mot Steelix. Jeg tror det quad-effektivt faktisk. What? Den overlevde? Shit! Ok, du, jeg ganske overrasket at faktisk den overlevde, fordi jeg hadde ikke trodd det skulle gjøre. Men jeg regner med at Steelix ganske bra defense da. Mest sannsynlig, den jo laget av metall after all, liksom. Så, it makes sense. Blaze ble level 53. Mudsdale, ok. Hvordan Pokémon har jeg med meg igjen? La oss sende ut Aurora. Hun kan ta seg Mudsdale, ganske lett. Jeg kunne også brukt Tyranitar da, men jeg tenker Mudsdale har jo supereffektiv angrep mot Tyranitar, så tenkte jeg skal bare spare han litt. Ok, la oss bruke en Waterfall. Hvorfor vet jeg ikke hvor Mudsdale her? Jeg trodde jeg hadde slåss mot den før. Tydeligvis ikke da. Veldig sterke Pokémon der, må jeg si. Heldigvis så flinchet den. Det en bra ting. En siste Waterfall. Og der beseirte vi denne Hikeren. Jeg liker laget mitt ganske godt nå, altså. Jeg har ganske mange forskjellige lag, på en måte, for jeg har liksom mange Pokémon jeg bare kan mixe og matche med. Så det liker jeg veldig godt. Så kan du liksom velge hva som liksom best for... Mr. Mime! Jeg må si at jeg synes Mr. Mime ser veldig rar ut her. Det en Galarian Mr. Mime.
Den har Ice-type i stedet for Psychic. Jeg kan godt hende den der både Psychic Ice, det jeg ikke sikker på. Men jeg vet i hvert fall at den i hvert fall Ice-type, som man kanskje kan se her. Det litt irriterende når man har en ability som Sandstream, for da må du se den animasjonen hver gang du går i en kamp, så det litt irriterende. Nei, det skulle ikke han ha, tydeligvis. Vet du hva, jeg finner sikkert andre Mr. Mimes. Jeg gidder ikke å bruke tiden min på å angripe dem. Jeg lurer på om jeg skal bare endre sånn til jeg har Tyranitar først, for det var litt irriterende så at han skal whippe opp en Sandstorm hver gang. Så la oss sende et melkerull for eksempel. Og så kan vi fange Abomas nå, for den tror jeg ikke vi har. Den vil ikke bli fanget den heller. Jeg må si at disse Pokémon som her oppe gir litt mer motstand enn det jeg er vant til. Fra Quickballs, må jeg si. Det må jeg si. Vet du hva? Jeg tror jeg faktisk skal ha Lapras ute først. For da slipper jeg i hvert fall folk å bli trappet av Hail. Så kanskje det er lureste valget mitt, å ha Lapras ute. Aurora, du kan først. Slipper å bli hailet hver runde. Ok, ja, der sa jeg det. Enda en Mr. Mime. Og der fanget jeg endelig Mr. Mime. Jeg måtte angripe den da. Og så kastet en del ultraballs før jeg faktisk klarte å fange den. Det måtte jeg gjøre. Jeg tror den Psychic Ice. Ja, Ice og Psychic. Galarian Form. Veldig kult. Ok, da fikk vi egentlig det å ute etter, og det var en... Mr. Mime. Jeg ser enda en trener her. Hvordan står det til med laget vårt? Aurora, vet du hva, Drogon, du trenger litt mer tid i rampelyset. Kanskje faktisk klare en kamp uten å dø. Så kanskje dette er kampen din. Kampen det handler om. Vi får nå se. Office Worker Ronald. Weavile. Ikke den beste type-matchupen, for å si det sånn. Den jo dark. Og Ice. Begge som super effektivt mot Drogon. Ok, la oss bruke Flamethrower og hoppe på det beste. Men, får du brukt Metal Claw? Den kunne brukt Shadow Claw eller Ice... Ice Fang eller noe sånt. Så brukte den... Akkurat det forstår jeg ikke helt. Hvorfor han brukte... Det gir ikke noe mening at han brukte Metal Fang. Nei, Metal Claw. Hadde han brukt et Dark-type-angrep eller isangrep, så tror jeg det hadde vært død for lenge siden. Så det er egentlig bra for meg at han brukte Metal Claw, da. Ok, bra, bra. Der feintet Weavile. Oi, nesten leveling opp på Aurora, men ikke helt. Buffet av Hail. Claydol, jeg tror vi bytter Pokémon. Claydol er Earth og Psychic, tror jeg. Så la oss sende ut Aurora. Da slipper jeg i hvert fall at Aurora ble truffet av Hail hele tiden, siden den er istype, liksom. Og det er veldig kjekt å slippe. Jeg ser den der XP-barn er nesten helt full. Det er sikkert bare et par XP-points igjen, før den liksom går over edgen, holdt jeg på å si. Jeg tror en Waterfall burde gjøres uten, hvis jeg er heldig. Akkurat ikke, dessverre. Claydol bruker Earth Power. Ganske kult angrep å se på, men det var ikke så veldig bra. Åh, dude. Kunne ikke den bare mistet bittelitt mer håpet, liksom. Det er så typisk. Det føltes litt overkill å bruke Waterfall for å få ut liksom 2 HP, eller hva den ene var. Jaja, sånn går det nå. Og der ble Aurora level 53. Er det en stein, eller er det en hule? Ok, det var en stein. Jeg bare følte at det var et hule. Men det er vist tydeligvis en stein. Ok, jeg ser en trener til. La oss bare ta ut han veldig kjapt. Jeg tror det er en fugletrener. Jeg trener til bak der, jo. Den kampen gikk dessverre litt hardt utover Aurora. Så hun feintet. Så da bytte vi, så har vi melkerull først. Eller skal vi ha Blaze først? Vi har ikke brukt Blaze på en stund. Vi kan ha Blaze først. Og så bare ta ut denne treneren også, bare for å gjort det. Ok, det var en litt bedre kamp, men så klart så var det en dårlig type-matchup å ha Blaze ute først, for det gikk ikke så bra, for å si det sånn. Og her ser det ut som det kun er Pokémon og en iskrem. Ok, videre vi går. Oi, en svær isbjørn. Ok, den isbjørnen der må jeg nesten fange da, synes jeg. En Wild Bear Tick, hvis jeg ikke har den. Noe sier meg at jeg har den. Men jeg ble veldig usikker, har jeg den? Nei, jeg har den ikke. Ok, greit. Og der fanget vi Beartic. Heldigvis så holdt det med en Quickball. Det er jeg veldig takknemlig for. Og Giftleip ble level 54. Det er ganske høylevelede Pokémon rundt her, må jeg si. Ok, kult. Men jeg synes å huske å se... Nå skjønner jeg ingenting. Her fant jeg en Bottle of Peepee opp, men jeg...
synes jeg husker at jeg så en pokeball et sted. Hvordan er det jeg kommer meg dit da, hvis ikke... Nå skjønner jeg ingenting. Er det noe jeg har gått glipp av? Nei, jeg tror kanskje det er en annen vei rundt for den ting som jeg husker at jeg så, mener du husker at jeg så i hvert fall. Uansett folkens, takk for at du så på denne videoen av Pokémon Shield, og i neste episode kommer vi oss mest sannsynlig inn til byen der Champion Cupen holder til. Så da ser dere da. Ha det bra.